think I'll go in that side. Det ligger stoff der. Kjempebra! Kjempejente! Ja, kjempejente! Her kan du gå på. Se. Bra, jentefia! Åh, det er en kilo amfetamin. Så bra! Så sinnssykt bra! Og det er mer! En kilo til. Oh, det er 3 kilo av vitamin. Oi. Toril? Ja? Du har funnet mange kilo av vitamin. Ja, jævlig bra. Oi. Kjører ned og rundt, ja. Gjør det.